Du, har du tenkt noe spesielt til middag? Nei, jeg vet ikke. Hva tykker du? Nei, men sier du først. Ja, men lagbiff da? Nei, det tykker ikke jeg. Jeg vil ha fiskpinner. Ja, men da tar vi det da. Hva? Vil du også ha fiskpinner nå? Ja, det er helt ok. Du sa vel at du vil ha kjøtt nyss? Ja, men nå blir det jo fisk i stedet. Hva, så du vil ha fisk nå? Ja. Kan du glad? Nei, men da blir det kjøtt. Ja, ja, da kjører vi på kjøtt. Nei, men du får faen bestemme deg. Vadå, kjøtt eller fisk? Men hva er det med deg? Vadå, har du bestemt deg for fisk nå? Ja, det har jeg. Kan du glemme? Nå blir det kjøtt. Nei, nå blir det fisk. Nei, hva faen, kjøtt, sa jeg. Nei, fisk blir det. Nei, hva faen, du, kjøtt. Kjøtt. Lotta.